Vi ser vi har fått fire plater av den. En allerede montert. Fire av den. Fire av den. Litt verktøy. To pinsetter av en grunn. Skruer. Mer braketter og skruer. Dette er vel den der skimsen til den der taket. Og skruene regner med til dette taket. Så er lamelletaket. Igjen å skru sammen, men alt i alt, cirka 3 timer. Sånn her ser det da ut på oversiden. Fantastisk flott, virker ordentlig bra. Hæ? Snasende greier, altså. Hæ? Ja, det får du si. Virker bra. Fantastisk, jeg. Da er det på tide å feire med en cola. Det har vi fortjent nå. Helt fantastisk.